Hei og velkommen til bodeposten.no podcast. Denne gangen har vi ikke en politiker eller stand-up-komiker, men vi har en annen person som sikkert er kjent for veldig mange som bor i Bodø. Og det er fordi han er faktisk dørvakt på en av byens mest populære uteplasser, nemlig Public. Og hva heter du for noe? Jeg heter Mats. Har du vært dørvakt lenge på Public? Jeg har vært dørvakt siden i sommer. Ok, helt siden i sommer, ja. Hvordan er det å jobbe som dørvakt? Er det vanskelig? Er det mye vold? Eller hvordan, er det mye fyll? Hvordan er det? I Bodø er det veldig greit, egentlig. Det er utrolig lite vold. Men jobben kan være veldig krevende, med tanke på at du må være veldig på, så du må være fokusert, og samtidig veldig hyggelig og imøtekommende med nye folk. Ja, det er på en måte en slags psykisk press, da. Du har på den ene siden så må du være hyggelig, på den andre siden så må du liksom ta vare på, ja, du står midt oppe i uhyggelige situasjoner, da. Det kan, alt mulig kan skje, da. Ja, og det viktigste i sånne situasjoner som kan eskalere, så er det veldig viktig å analysere litt situasjonen før du griper inn, da. For det kan jo være rett og slett to stykker som bare tuller med hverandre og, kan vi si, har det bare litt morsomt og ser litt mer dramatisk ut enn det. Ja, det kan være misforståelse også, til og med. Ja, så det er veldig viktig å se litt annen situasjon før man går bort og så rett og slett bare spør hvor det går og hva som skjer. Nå er jo Public, det ligger jo midt i Bodø sentrum, og det er jo, jeg vet ikke, kanskje flere hundre personer innom hver eneste dag, og I løpet av en måned så har du truffet flere tusen mennesker. Er det sånn at du liksom er på hils på med mange i byen nå? Det vil jeg si at når jeg går inn på uteplasser og treffer gjester som jeg har sett tidligere, så er det veldig ofte at det blir godt imottatt, og folk er veldig hyggelige. Ja, det er jo de fleste drar ut for å kose seg, da, selvsagt. Hva er det slags type folk er det som, altså, enkelte uteplasser har jo sånn som for eksempel sportsball, der er det jo mye fotballfolk som går, og så, ja, de forskjellige plassene har forskjellige typer folk som går. Hvordan folk er det som går på Public? Er det noen spesiell type, eller er det alt mulig, eller hva er det for noe? På Public så er det alt mulig slags folk, og jeg har stort sett bare truffet på hyggelige mennesker, og i alle slags aldersgrupper. Selvfølgelig innenfor den 20 år oppover, da. Og jeg har ikke det inntrykket at det er mer av en type folk enn andre type folk. Så tidligere ville det sannsynligvis være mer sånn plass der de rockerne møttes, men nå i det siste har det vært utrolig mye forskjellige folk, og veldig trivelig. Ja, for det har vel mye sikkert med typen musikk man spiller på en plass. Hvis du spiller veldig mye sånn musikk, så er det den typen som trives der. Og hvilken type musikk er det som spilles på Public? På Public så er det jo hovedsakelig rock, og det kom rock, metal og hard rock. Og det er rett og slett populær musikk, da, som er fra 50 og oppover, fra 50-tallet. Altså. Og det er såpass, ja. Så det er veldig variert. Så det er liksom både eldre og yngre folk som er der? Ja, det er det. Ok, ja, det var jeg ikke klar over. Jeg trodde det var mer sånn, jeg vet ikke helt hva jeg trodde. Jeg trodde det var sånne 20-30 års folk som gikk i lærvest, men det er vel mer alt mulig, da? Det er alt mulig, og det er det som er det morsomme plassen, og det er utrolig bra, kan du si. Bra populært, og spesielt blant unge folk, det er jo midt i blink. Ja. Når det er sånn at man jobber med sånne, det har med fysisk sikkerhet og alkohol å gjøre, er det noe spesiell trening eller noe kurs det går, eller hvordan er det foregår? Ja, det er jo et sånn vaktkurs man må gå, som man også må avlegge en eksamen for å få lov til å være ordensvakt. Ok. Og det er jo, går jo på mye brannsikkerhet og konflikthåndtering. Litt juss også, det er veldig viktig. Ja. Og rett og slett de situasjonene som kan oppstå.
Ja, brandsikkerhet er jo en ting. Konflikthåndtering, hva det kurset går ut på der? Hva det som skjer, kan skje? Ja, som jeg var litt inne på tidligere, at hvis det skulle oppstå noen situasjoner, så er det veldig viktig å håndtere det på en riktig måte. Nå er det veldig vanskelig å trene seg opp på spesifikke ting, for at folk er veldig sånn... Folk er forskjellige, situasjonene kan være alt mulig, og det er veldig vanskelig å forutse hva som kan skje. Så det er veldig viktig å holde seg rolig og rett og slett prøve å se an hva som kan skje. Ja, man er på en måte en diplomat da, egentlig. Ja. Ja. Du nevnte dette med brandsikkerhet, og så nevnte du så vidt dette med sånn juridisk... Det høres jo veldig rart ut. Man tror jo bare at en sånn her dørvakt er bare en som står og er sånn her gorilla i døråpningen, men det med at du må ha sånn her juridiske kompetanse, det var jo nesten litt ukjent. Ja, nei, det er klart, det er jo regler for hvordan type folk du kan ha inne på en nytteplass. Er folk veldig beruset, så har de jo ikke lov å være der. Så det er jo litt viktig å vite reglene rundt det, og selvfølgelig så er det jo aldersgrense, så det må man jo være klar over. Det er jo sånne juridiske lover. Og i tillegg så er det jo, hvis det oppstår en fysisk konflikt, da, så må du også vite hva du har lov til å gjøre og ikke lov til å gjøre. Du virker jo faktisk som en veldig oppegående kar på alt det her, men det er en ting som interesserer meg, og sikkert mange andre også. Når er du for full? Ja, og det er jo det som er litt vanskelig. Og det er jo rett og slett en sånn avgjørelse man må ta basert på den erfaringen som man får. Og er man litt i tvil, så må man jo forhøre seg med de andre kollegaene som man har. Og spesielt de barn har jo også et ansvar med det med skjenking. Mm. Det er ikke sånn at du har drukket deg fullt selv? Det er vel de fleste. Så du har kompetanse på området, det du sier? Jeg har erfaring. Ok. Ja, men det er jo kjekt å vite at du vet hvor grensa går igjen, da. Ja, det er jo det. Ja. Og at det er kompetent. Er det sånn på alle uteplassene i byen at det er opptrening, og det folk får det samme kurset og sånn, at folk kan gå trygt ute på byen? Ja, folk kan gå veldig trygt ute på byen. Vaktene, de må ha godkjenning for å være vakt. Og de har jo også skilt rundt halsen, så du ser jo hvem som er vakt. Akkurat. Det var ikke klart det. Nei, men da sier vi tusen takk til deg, Mats, fra Public. Det var hyggelig. Da vet vi hvor mye vi skal drikke og ikke drikke, og hvordan vi skal oppføre oss, tydeligvis. Og ja, da sier vi takk for oss. Jo, takk for meg. Ok, greit. Hei.